Da var jeg veldig langt nede. Jeg bodde i en helt ny by, kjente ingen. Hadde heldigvis litt familie rundt meg da, så jeg bodde hos søskenbarn og mamma. De første månedene så var det litt tungt, for da tenkte jeg på flere ting, det uten sportslig, hva folk syns. Men det var noe jeg måtte igjennom, og jeg føler jeg kom veldig styrka ut av det. Jeg har jo hørt i ettertid at Rekdalen ikke ville hente meg, så at det var Siem. Når det er Siem selv som sier dette da, at det var han som absolutt ville ha meg, og Rekdal var litt skeptisk. Tenk meg selv at takler jeg det, så tror jeg kan takle veldig mye egentlig. First is God and Jesus, then my family, then my work. We had a very hard time between my wife and me, and in the work I didn't have a stability. Every time I signed a contract, I just signed for 6 months. Nei, det gikk nesten litt for fort, spør du meg. Det var liksom, ja, det var egentlig, jeg kom fra ingenting og spilte andre divisjon nesten hele den sesongen, og så fikk jeg et par kamper på høstsesongen og tillegg Champions League. Det är klart man har tänkt på om man hade hamnat här eller där och vad kommer ske nu och mycket prat just om mig som person. Det är klart att det har väl varit lite jobbigt. You're not very comfortable with the media. Why is that? Usually most of the time they basically try to sideswipe you with an agenda. You know, they've been sitting all day trying to think of a way to get the angle they want, and you haven't been thought about, and then they'll just hit you with something. And, you know, a lot of the time when they approach you with that kind of mentality, you know, you can become really defensive.